Hei! Er du på utkikk etter 100% nettbaserte og fleksible videreutdanningstilbud? Da kan faktisk MOOC-studier ved Høgskolen i Østfold være noe for deg. Høstsemesteret 2023 har vi tre studier som er tilgjengelige på nett til deg. Er du skoleleder og trenger kompetansepåfyll i forhold til å vite noe om hvordan du skal jobbe med organisasjon og ledelsesproblemstillinger i skolen? Da kan studiet Digitalisering av skolen og skoleutvikling være et alternativ for deg. Hvis du går inn på disse adressene, så får du mer informasjon. Trenger du som lærer å øke din generelle digitale kompetanse? Da kan innføring i informasjon- og kommunikasjonsteknologi være et alternativ for deg. Dette har vært en av de mest populære nettstudiene i Norge de 10 siste årene. Trenger du som lærer å lære mer om hvordan du underviser på nett? Da kan studiet nettpedagogikk og nettundervisning være et alternativ for deg. Og husk, søknadsfristen er 1. september. Jeg håper du vil bli nettstudent hos oss.